Kristoff, vi I ferd med å avslutte dag 4 av preseason. Hvordan har det vært så langt? Nei, det har vært tungt. Det har vært sinnssykt tungt. Tidlig opp på morgenen, fått en solid joggeøkt klokken 7, og så det litt spising og litt slapping av, og så det ny fotballøkt og så styrke på ettermiddagen. Så det har vært noen tøffe dager, og det kommer nok til å bli tøft I morgen også, og så skal det bli deilig med fri helgen. Selv for deg, altså, du kjent som en maskin som spreng, så du kjenner det du også? Jeg begynner å kjenne det. Nei, du kjenner det, det litt så stivt. Det har vært, altså vi har startet tøft, og du kjenner muskulaturen trengt, eller har trengt noen økter nå på å komme skikkelig I gang, og da kjenner du at du stivner til litt her og der. Og, men akkurat sånn det skal være, og, men som sagt, den frihelgen lørdag og søndag, det kommer godt med nå. Ja, altså du avslutta året med å bli kåret til årets spiller på et supporternettsted av RBK.no sine lesere, av partnerne. Vi kan trygt si at ditt første år I Rosenborg gikk ok. Ja, altså personlig sett så synes jeg det var veldig, veldig fint og utrolig stolt over de prisene. Altså, de skal jeg ta med meg inn I sesongen som kommer nå og selvfølgelig prøve å gjøre det enda bedre. Men jeg, personlig messig så var det et godt år, men jeg håper at vi skal gjøre det enda mye bedre som lag I år og kjempe om den gjeveste titelen helt inn her nå, for det har vi mer enn godt nok mannskap til. Bedre som lag, men hva du kan, det noe du mener at du kan bli bedre på? Jeg må bli enda bedre I oppbyggende spillet, få bli bedre, eller mer involvert, bli sikrere når jeg blir involvert, og så bidra til flere målpoeng med assiste og scoringer, da blir det veldig bra. Ok, en dag igjen, og så helg, Doff. Ja, det skal bli godt, det skal bli jækla godt.